Vi har arrestert ham! Vi har arrestert ham! Når skjedde det? Når skjedde det? I dag tidlig. Her på St. Sunniva skole så er vi opptatt av å utvikle hele mennesket. Det er et viktig prinsipp. Og så feirer vi kirkeåret. Så denne pasjonsgudstjenesten får liksom frem det beste av begge delene. At vi tar del i påskemysteriet. Det er ikke bare tilskuere. Vi opplever at vi får del i det. Vi kjenner smerten på kroppen. Og så er det sånn at vi får ikke vært her i selve den stille uke. Så siste fredagen så feirer vi lidelsen. Og så kommer vi tilbake etterpå og feirer oppstandelsen. Da får vi frem de ulike elementene på en veldig tydelig måte. Og så var det spesielt fint i år etter pandemi at vi for første gang har dette skuespillet i så stor skala. Det var jo veldig mange som bidro. Vi har skuespill flere trinn, så 5. klasse gleder seg til en ting, 6. til en annen. Så det er forskjellige skuespill som hvert klasse gleder seg til å fremføre gjennom året. Så, mens personen er nok den største. Det er mange flinke lærere som hjelper til, og elevene lærer ting utenat, så det er veldig rørende å se. Først og fremst er det en mulighet her på skolen til både å vise kreativitet og vise sine talenter, men først og fremst bruker vi de kvalitetene elevene har til å få frem frelsesbudskapet og det unike her på skolen, våre verdier og den kjærligheten vi tror på, som vi trenger å ta del i. Vi trenger å få det inkarnert i våre egne liv, og det synes jeg disse skuespillerne klarte veldig fint. Ja, vi har jo brukt litt tid og etter vinterferien. Det er viktig å time dette her godt, sånn at ikke det kommer for tidlig, for da blir de litt slitne hvis de holder på for lenge, og heller ikke for sent, sånn at vi får tidsnød. Veldig spente skuespillere fra både A- og B-klassen. Det er jo som sagt to klasser på hvert trinn. 7. klasse har hvert år ansvar for pasjonsspillet, og det er noe som man under normale omstendigheter, nå har det jo vært pandemi, som Pater Josef sa, men normalt sett så har alltid 7. klasse pasjonsspillansvar. Og det er en veldig sånn stor ting, og det er en sånn innlevd stykke der du får ta del i, som Pater Josef sa, Kristi lidelses historie. I 6. klasse så pleier 6.-klassingene å ha ansvar for julespillet, og 5. klasse har ansvar for Sankt Nikolas-spillet. Så det er sånn, veldig sånn fast på skolen at de vet hvilket skuespill de skal ha ansvar for når de begynner på det og det trinnet. Og det synes vi er en veldig fin tradisjon. Vi prøver jo som lærere å få med oss så mange elever som mulig. Derfor er det veldig fint med et sånt skuespill som mange elever kan ta del i. Morsomt, det er jo klart det krever litt organisering og tilrettelegging, men lærerne er også veldig flinke til å gi rom og tid og plass, og i samarbeid med skolepresten, for å få mulighet til å øve dette inn. Det kommer jo opp i både korsvei og skriftemål og alt sammen, så det er litt sånn logistikk. Men jeg synes at ja, i år var det var veldig kjekt, og vi fikk en veldig klar opplevelse av at dette ble prioritert fra hele skolen. Elevene har vært helt i 100. Det er stor stas. Det er stor stas å øve. Det er også stor stas å få lov til å ha en rolle. Selv om det ikke er alle roller som har replikker, så er dette med å prøve å være litt innlevd og være den figuren som på en måte er, eller den karakteren som i den rollen de har fått, det er viktig, og det prøver vi også å snakke litt om. Så for oss er jo dette også noe av det som handler om hele mennesket, å utvikle hele mennesket i denne fine eleven som vi har foran oss. Ikke bare de faglige tingene, nå er jo dette også kristendom, men også åndelig og kunstnerisk. Så det er en veldig fin ting. Jeg har jo en veldig sånn tanke om at man må tro på at eleven kan alltid litt mer enn det kanskje man den umiddelbart gir uttrykk på, kanskje enn det den tror selv også. Så dette med å få en replikk er i seg selv så stas. Og så har vi ganske sånn kort frist på at vi sier dette skal du lære. Du skal lære det uten at hjemme, og så øver vi på skolen, og så øver de hjemme, og så øver de med hverandre i friminuttene. Vi bruker ikke veldig mye undervisningstid på den innøvingen. Det er litt forventet at de skal kunne klare, men de får jo da veiledning av både lærere og assistenter på dette her. Jeg pleier jo å få med Karin Eriksen. Hun er jo helt unik i tilrettelegging, kostymeutlån og så videre. Så,
Så de øver inn, og de tar det så alvorligt at også elever med lærevansker for eksempel kan gå veldig all inn i dette her og får ulike roller. Og så hender det kanskje av og til at man tilpasser, men i dag så var dette skuespillet i sin rene form. Det var egentlig ikke gjort noen spesifikke tilpassinger. Målet var å få med alle som hadde lyst til å være med på dette her. Så det var kjekt. Ja. 1, 2, 3.